God dag og velkommen til en liten presentasjon om fukt og fuktskader. SINTEF Byggforsk får innrapportert over 75% av sine skader relatert til fukt. Så det er et stort problem for våre bygg. Først skal vi ha litt teori før vi går over på et case. Fukt kommer hovedsakelig fra tre kilder. Det er nedbør, det er fukt i grunn, og det er fukt vi produserer inn i selve bygget. Fukt sprer seg gjennom bygget, men vanndamp i luft er temperaturavhengig. Det gjør at fukta, når temperaturen i lufta senkes, så vil fukt i lufta kunne kondensere på kalde overflater. Det vi ser typisk på kalde vinterdager, hvis vi tar og blåser på en glassflate, eller vi har dusjer inn og ser på speilet, så dannes det kondens der. Det er fordi at lufta blir nedkjørt så mye at den ikke klarer å holde på fukta. Vi bør derfor ventilere rom med høyt vanndampinnhold for å få tynna ut den fukta som er der. I tillegg så kan fukt komme inn i bygget via jorda, overflatevann som renner inn til bygget. Vi ønsker jo derfor å ha fall fra bygget, men det viser seg dessverre vanskelig å oppnå i praksis. Og så er det også nedbør, som jeg alt sa. Her har vi en problemstilling. Det er et bygg fra 1980, hvor dette er en lengre periode med lave utetemperaturer. Det var snakk om 3 uker hvor det lå på en minus 17-18 og ned i 20 grader. Ble oppdaget fuktskade i et rom som ikke var oppvarmet. Det var målt temperaturer gjennom hele den perioden, og lå sånn ned i 2-3 varmegrader. Bygget er gammelt, kjenner ikke til kvaliteten på arbeidet som er gjort i grunn. Kan være dårlig drenerte masser der. Og dreneringen under er også av ukjent kvalitet. I tillegg så er det en skråning inn mot bygget. Det er alt for lite motfall vekk fra bygget som hindrer vann i å komme inn til det. Så det kan også være en årsak til kulden, eller til fukta. Bygget er så gammelt at det er kopperrør i ledningsnettet. Det er ikke rør-i-rør-system. Og teknisk levetid på kopperrør er vel 30-40 år. Her er en figur som viser hvordan det er antatt det ser ut. Det er ikke fullt så bratt på utsida, men overvann fra en kommunal vei renner inn på tomta og ned mot huset. Ved perioder med ganske mye nedbør så klarer ikke bakken å infiltrere det som er. Rommet som det ble observert fukt i, er et kombinert. Det var opprinnelig 2 rom, men en dør mellom dem er fjernet, sånn at en ser at det både er en fryser. Det med blå penn markerer hvor fukta ble oppdaget, fuktskaden. På andre siden av veggen så er det et våtrom med vaskemaskin, vask, del sånn. Så er det en inspeksjonsluke, sånn
teknisk sjakt egentlig, hvor avløpsrør fra andre etasjen kommer ned. Og der er det en luke hvor man kan komme inn for å inspisere der. Ser nå at det er kjøkken på ene siden av veggen hvor fukt ble oppdaget. Og da med yttervegger ved siden av. I det hjørnet hvor fuktskaden ble oppdaget, så var det plassert en fryser som hindret luftsirkulasjon rundt det hjørnet. Skal vi se. Her er veggen. Der mot er yttervegg. En ser døra som er da fjernet, og det er i dette området hvor fuktskaden ble avdekt. Gikk i hjørnet cirka en meter opp fra gulvet. Ble målt fukt i sponplatekledninga. Ser nå at det var der. Ganske mye fukt fremover under dørterskelen. Men det er da i dette området hvor det var mest fuktskade. Det en ser av fuktskade der, i det utvendige hjørnet, det er egentlig en gammel skade som ikke var relevant i denne sammenhengen. Her er jo da bildet av skaden etter at kledninga er fjernet. Ser inn der mot tekniske sjakta og fukt mot kjøkkenveggen på innsiden av kledninga som da går mot kjøkkenet. Fukt og fuktskade på svillen i veggkonstruksjonen. Så har vi jo da 3 mulige kilder til fukt som kan være aktuelle. Det er brudd på ledninger, vannledningene. Det er fukt som har trengt inn, overflatevann som har trengt inn og kunne fukta opp konstruksjonen, enten da via gulvet eller via overgang, støpt dekke og vegg. Tredje muligheten er lav luftsirkulasjon rundt fryseren, og at det da har kondensert på overflatene når temperaturen i rommet ble såpass lav. Så da er deres utfordring å finne den årsaken dere anser som mest sannsynlig for den skaden her. Ja, dere tippet på brudd på ledningene. Det var også min første antagelse. Men det er flere ting som taler imot at det var årsaken. Inspeksjonsluka ble åpnet, og det ble ikke kjent innover der, og hverken så eller følt fukt på ledningsnettet. I tillegg så var det heller ikke noe lyd fra vannrørene. Det vil det normalt bli når det er brudd på dem. Så er det jo også sånn at selv om alderen på dem er sånn at det begynner å nærme seg slutten på teknisk levetid, så er ikke det i seg selv grunn god nok til å si at det er det som er årsaken. Vi kunne ha stengt hovedstoppekranen og så sjekket om det var noe trykkfall på vannledningene.
over tid. Det ble ikke gjort i dette tilfellet, men det er en måte en kunne brukt for å sjekke om det var årsaken. Når det gjelder avløpsrøret, så gikk jo det også i det området. Det går da i fritt fall, sånn at vannet der vil ikke få muligheten til å utøve trykk mot røret. Der en får lekkasje på vannrør, det er stort sett i gulvene, etasjeskillet, og ved dårlig utført forsegling mellom skøytene. Det er en ting som kan skje og har skjedd, men i dette tilfellet så ble det vurdert som veldig lite sannsynlig, i hovedsak da fordi at det ikke var noe trykk på det. Det var heller ikke noe tegn til at vannrøret, de avløpsrørene, var i ferd med å gå tett, sånn at det var ikke mulig for vannet å bygge opp egentlig noe statisk trykk til å presse fukt eller vannet ut av rørsystemet. Så den løsningen ble forkastet som årsak til skaden. Ja, dere valgte fukt fra grunn, overflatevann. Det er to ting som egentlig hindrer det i å være en sannsynlig årsak. Det ene er at fuktskaden ble påvist inne i rommet. Hadde vært overflatevann, så hadde jeg forventet å finne det i nærheten av ytterveggene, ikke inn i rommet. For vann tar den enkleste veien inn, og ville da ha gjort skade egentlig på ytterkonstruksjonene. Så den ble vurdert som meget lite sannsynlig. Kondens som årsak er lite sannsynlig av to grunner. Det ene er at for at fukta i det rommet vil kondensere på de kaldeste overflatene. Det vises ikke på de tegningene, men det er noe vindu her. De vil ha kaldere overflate enn veggen normalt. Det var ikke kondens på de. I tillegg så ville temperaturen, overflatetemperaturen, det var 20 minusgrader ut, par-3 pluss inn i rommet. Da ville det ha kondensert langs ytterveggene, ikke på innervegg, hvor det tross alt var par og 20 plussgrader på kjøkkenet. Så overflatetemperaturen på den veggen hvor fukta oppstod, vil være høyere enn overflatetemperaturen på ytterveggene, og derfor ville det være lite sannsynlig at det kondenserte der. Men den har en problemstilling med fryseren i hjørnet. Den vil hindre luftsirkulasjon der, sånn at den kan se for seg at det til tross for høyere overflatetemperatur vil være en høyere fuktbelastning der fordi at lufta blir stående i ro. Det kan være en mulig løsning, men fryseren har jo på baksida kondensatoren som ligger og avgir varme, så den vil også bidra til å varme opp det området og gi det en liten en sirkulasjon likevel, selv om fryseren står inntil veggen. Så det med kondens som årsak til skaden er også lite sannsynlig. Ja, da håper jeg dere har klikket dere gjennom alle 3 mulige årsakene og er klar for fasit.
For dem som har gått gjennom alt, så ser de at T-skjorta er valgt med omhu. Men årsaken til fotskaden var egentlig ganske kjedelig, var triviell og lite sannsynlig. Veldig uheldig at den skaden oppstod. Årsaken har jeg her. Det er en liten del av avløpsrøret. Når bygget ble bygd, så ble det slått inn en liten spiker i røret. Den var akkurat lang nok til å punktere det. Spikeren sto fast i 40 år og tetta det hølet den har laget, men etter 40 år så var den sunnrustet og ga da høl på. Men som jeg sa, så er avløpsrør som står da mellom etasjer, er i utgangspunktet ikke utsatt for lekkasje, fordi at avløpsvannet kommer i fritt fall. Det presser ikke noe mot veggene og vil i utgangspunktet ikke ha kraft nok til å forårsake en lekkasje, selv om hølet har vært enda større enn det er. Årsaken til at det gikk galt her, det var det at det røret sto litt sånn på skrå. Det var et bend som gjorde at avløpsvannet fikk retningsforandring, og dermed ha hastighetstrykk nok mot den veggen hvor hølet var, til å presse seg ut gjennom det. Så har bendet vært plassert litt høyere opp, eller lenger ned, så ville det gått greit. Hadde spikeren vært slått inn på en litt annen side i forhold til bendet, så hadde det også ville gått greit. Men her var han da maks uheldig. Spikeren var sett feil på riktig plass, og forårsaket en lekkasje etter 40 år.